jeg er litt veltrengelig. Gjør du meg litt sjalu? Vær snill og gå, du har ikke noe her å gjøre. Martine er borte, så Siri ligger og sover. Du, vær snill. Har ikke Fredrik sagt noe til deg? Nei. Han skylder meg penger. Hva har det med meg å gjøre? Hør her. Dere to er partner og brødre. Hvis han har et problem, så har du et problem. Ja, selvfølgelig, men når jeg gjør en jobb for deg, så må jeg få betalt for det. Ja. Jeg må få betalt! Shit, altså. Hva skjedde med trynet da? Deg! Deg som om meg. Hva er det du prater om nå? Du jugde meg rett opp i trynet, din tulling. Livet om hva? Jo, ikke prøv å nekte. Gori ville aldri gjort det her uten grunn. Hvorfor ringte du han ikke? Jeg prøvde å få tak i det. Du, gi faen meg, Fredrik. Nå svarer du ærlig. Hva kan du gjøre nå? Han har allerede gjort det. Se på trynet mitt, da! Det står ikke hvilken videregående du gikk på. Du har ikke videregående. Har du en jobb å vise til? Telefonserver. Telefonserver. Har du noen referanser da, til, fra... Ja. Disse jobbene dine. Ok, men jeg kan ikke gå inn på telefonkatalogen og skrive stein. Skal jeg gå inn på det? 34.170 treffte. Må være litt mer spesifikt, skjønner du. Ok, men den der andre jobben din da. Flyers. Bernard Hansen. Er det julebord på jobben der, eller? Mhm. Jeg mener, at du er så fint. Markus? Hei! Jeg skal bare hente posten, jeg. Grey PM, ja. Tusen kjellet! Pink coat on. Midnight ago. Hei, jeg skal gjerne adressen til Bernard Hansen. Jeg kan få jobben resten, altså. Han er lege, ja. Hver gang går du imot meg. Hvor lenge? Jeg kan ikke gjøre det her alene. Jeg kan ikke få deg frisk alene. Hva er det du driver med? Jeg henger opp et skilt. Hva er det du virkelig driver med? Jeg henger opp et jævla skilt. Se her. Hva er det jeg forsøkte å fortelle deg? Han sto der. Ja, men jeg vet han var... Nei. Nei. Johan, sto deg, hva er det? Jeg er syk. Du har vært syk lenge. Det var den eneste måten å gjøre det på. Familien. Vi har gjort fremgang i dag. Alt vi kunne håpet på. Det er bra. Det er bra. Det er familien min. Hvordan går det? Bra. Du er ikke redd? Det er vel ingen monster i skapet. Jeg hater monster. Kom da. Sånn! Vær så god. Hadde du virkelig drept familien min hvis du ikke hadde fått de spenna inn i to dager? Jeg tror du vil sove bedre hvis jeg ikke svarer på det, Robert. Hvordan har du råd til alt det her? Vi får mye for den feilen. Fioliner begynner å bli veldig populært nede i Europa. Det er rett og slett ikke nok av dem. Den er ikke til salgs. Den skal ikke selges. Dette er fråtsing, og det er sløseri. Men det er feilet ikke til salgs, har jeg sagt. Den blir her i huset. Hører du hva jeg sier? Vi får se hva som skjer i morgen. Megazone.
kreativitet, ikke sant? Du planla det her I går, ikke sant? Nei. I forgårs? Nei, dette har jeg planlagt I... Senest forrige uke? I lang tid, faktisk, ja. Jeg har det. Jeg har det. Jeg har bare hørt at du har hatt litt mye å gjøre, søster. Skulle ikke du drive og planlegge utviklingssak for han der... Utviklingssak? Herregud, det et fantastisk utviklingssak. Det det beste utviklingssaket jeg har vært på. Så jeg tenker at jeg har lyst til å gifte meg helt. Ja, hei. Stig. Ja, jeg, nå kjenner, skal, jo, jeg ja. Kjenner jo ikke jeg deg sånn, da. Du kjenner ikke meg. Nei, altså, vi jo venner på Facebook, men... Ja, jeg jo. Ja, altså, hvem kjenner hvem? Ja, det verden liten, det poenget, ikke sant? Kanskje du trenger en øl? Det tror jeg du trenger. Fikk meg, ikke sant? Oh, now that is kinky. Oh.